Jeg heter Katja Høst og er med på Oslo Biennalen med et prosjekt som heter Y-blokka. Første del er en postkortserie som ser her. Utgangspunktet for postkortene er fotografier som jeg har tatt av Y-blokka. Jeg har fotografert Y-blokka siden 2016. Og frem til de begynte rivningen og fjernet det som kanskje er det mest kjente, eller var det mest kjente ved Y-blokka, nemlig verket Fiskerne av Picasso og Carl Nesjar. Den andre delen er en bok bestående av 79 fotografier med tekster fra ulike perspektiver, fra kunsthistorie, arkitektur, idéhistorie. Tredje delen av prosjektet består av en plakat som jeg har produsert som en fotnote til en utstilling på Nasjonalmuseet Arkitektur. Den utstillingen heter Bevegelser i betong, Erling Viksjø og kunstnerne, og løfter frem hvordan Erling Viksjø som arkitekt jobbet veldig tett med kunstnere. Så er jo spørsmålet hvorfor så interessert i Y-blokka. For meg så har bygget selvfølgelig vært viktig på grunn av den arkitektoniske kvaliteten og den integrerte kunsten. Men det aller viktigste for min del har nok vært bygningens historie i forhold til nettopp denne epoken og byggingen av velferdsstaten i etterkrigstiden. Jeg opplever at mange av de verdiene som den epoken var bærer av, og som jeg har vokst opp med og tatt for gitt, at mange av de verdiene er under press i dag. Og så ble da også bygget, som det symbolet, angrepet av en terrorist. Og det å da fullføre hans aksjon i ettertid, når bygget faktisk klarte å motstå hans angrep, det synes jeg er et enormt paradoks. Det var en interessant tilstand, et interessant bilde for meg på Norge i dag, rett og slett. Og jeg liker jo at folk gjør hva de vil med det. Det har blitt brukt veldig aksjonistisk i kampen for bevaring av blokka. Og jeg liker tanken på at det dukker opp i en pappeske, et sånt postkort som noen har sendt til noen på et loft om 30 år. Og hva er det for noe, liksom? Hvilken bygning er det? At det vekker noe, at det skaper refleksjonsrom, at det resonerer med noe. Det er det viktigste. Hvorvidt man oppfatter det som et kunstverk eller bare et postkort, det er ikke så farlig for min del. Altså selvfølgelig er det det med offentlig rom at du møter et helt annet publikum, og et mye større publikum. Det i seg selv er interessant. Det viktigste er alle de lagene med informasjon som ligger i den konteksten man går inn i, og hvordan den informasjonen går inn og virker på verket, og verket virker tilbake. Det er også grunnen til at jeg i ganske mange prosjekter egentlig har jobbet ganske stedspesifikt. Men igjen så blir konteksten noe som løfter frem ulike elementer i prosjektet. Sånn som for eksempel at stativet står nede på Visit Norway, som er en sånn turistsentral, peker ekstra mye i retning av bygningen som en potensiell turistattraksjon. Stativet på plan- og bygningsetaten blir på en måte mer en sånn direkte kommentar inn til hvordan forvaltes det, hvor tas disse avgjørelsene. Mens stativet på Deichman kanskje aktiviserer også problemstillingen knyttet rundt Deichman som bygning, som jo nå også er tømt. De fortellingene som oppstår der, det synes jeg er veldig spennende med å jobbe i offentlig rom.